Hei og velkommen til konserthuset i Kristiansand, Kilden. Kristiansand Jazzvesen og Kilden Kultur vil i denne konsertserien presentere musikere med lokal forankring. Vi har kommet til artist, gitarist og lydsmed Christer Fredriksen. Bon voyage! Den første låta som jeg spilte nå, den heter I skogen. Den heter I skogen fordi at det er en liten innspilt snutt som ligger bak der som en loop, som er rekorderen når jeg var ute og gikk i skogen. Og så har det egentlig blitt en låt ut av det etter hvert. Så i og med at det er såpass mye skog og fuglesang i, så ble det titlet. Og den neste låta som du skal få høre, det er en sang som heter For Mexico. Og jeg skulle egentlig spille på en live looping festival i Mexico og lagde den låta til den. Og den festivalen ble avlyst. Thank you.
tredje låt, det er en låt som heter Etude nummer tre, eller Etude nummer tre, så det er jo litt kulere på engelsk. Den er egentlig en etude, er jo et øvelsestykke, så det er egentlig en øvelse for meg selv på å ha flere stemmer samtidig på gitaren. Thank you.
Låt nummer 4, den heter In C minor, eller i C-moll om du vil. Og den heter det fordi at han går i C-moll, og fordi at jeg gikk tom for titler egentlig akkurat.
Så har jeg siste låt, den heter Meditation for Tina, og den har jeg laget til Tina, som er kona mi. Hun hører ganske mye på sånn type meditasjonsmusikk, og så synes jeg ganske mye av den meditasjonsmusikken er ganske crappy, så jeg tenkte da må jeg lave en sånn meditasjonsmusikk for henne, sånn som jeg synes den skal være.